Immanuel Kant med sin kritikk av den rene fornuft, så ville Kant revolusjonere filosofien ved å vende den filosofiske interessen fra den ytre verden mot det sansende og erkjenne subjektet selv. Subjektet i dette tilfellet, det er selvbestemmelse. Intet annet er mer rettferdig enn selvbestemmelse. Muligheten til å meisle ut sin egen vei inn i fremtiden. Med denne friheten så følger det ansvar. Ansvar man må ta. Nå må vi ta ansvar for våre pensjoner. Tidligere helseminister Kjerkol, ja, hun hadde helt rett når hun sa at vi må ta mer ansvar for egen alderdom og pensjon. Vi står overfor en kommende eldrebølge, og havet trekkes nå ut før bølgen kommer. Denne bølgen blir stor, og vi må ta ansvar overfor det ikke fungerende pensjonssystemet. Her vil jeg utfordre landsmøtet. Skal ikke vi være partiet som er for rettferdighet med påfølgende ansvar? Skal ikke vi være partiet som mener at du skal være sjef i eget liv? Det er vi ikke når vi støtter opp under den enorme statlige pensjonen som vi har i dag, som FRP vil at skal bli enda større. Landsmøte, dette har vi ikke råd til i dag eller om 20 år. Det er litt som å være dritings, og så tar 10 shots for å bli edru. Og landsmøte, jeg kjenner en person som prøvde dette, og det funket veldig dårlig. Løsningen er ikke å hverken forkorte eller utvide pensjonsalderen. Løsningen er ikke å øke eller redusere pensjonene heller. Løsningen, det er mer personlig ansvar for enkeltindividet, og mindre hos staten. Jeg vil ha et samfunn hvor man heller vekter privat pensjon, og folket kan ta egne valg over egen pensjon. Ikke hvor finansminister Vedum tar beslag i folkets penger og tviholder på dem til de når en politisk vedtatt aldersgrense. Dette er ikke bare en stor urett for en vanlig mann i gaten, men spesielt for de kronisk syke med lav forventet levealder. For eksempel min samboer, hun har diabetes type 1, og sjansen for å nå pensjonsalder, ja, den er lav. Da skulle man tro at opparbeidet pensjon tilfalt barn eller familie, men den gang ei, de tilfaller staten. Vi må ta et oppgjør for et pensjonssystem som funker for alle, ikke kun majoriteten. Et system som kommer folket til gode og ikke staten. Landsmøte, vi må tørre å gå for en ny pensjonsmodell, hvor vi i mye større grad vekter privat pensjonssparing og ikke staten. Takk.